Kål er en av de vanligste grønnsakene vi har i Norge. Hodekål er fellesnevneren til mange typer kål. De mest vanligste typene av hodekål er hvitkål, spisskål, rødkål og savoykål. Hvitkål er et gammelt navn som viste til at hodene ble hvite etter avbladning og langtidslagring. I dag er hodekål mest brukt som navn for rundt hvitkål. Hodekål eller hvitkål dyrkes over hele Norge og kan lagres over svært lang tid. I denne oppskriften så skal jeg vise dere tre forskjellige tilberedningsmetoder av hodekål. Surkål, fermentert hodekål og kålslå, som for øvrig er en variant hvor kålen blir brukt i en helt rå tilstand. Surkål finnes i utallige varianter. I Norge så er vi vant med den søtsure varianten, gjerne tilsatt litt karve. Vi serverer den til både svinekoteletter, sursteik og dribbå når den serveres til jul. Altså, denne fremgangsmåten er en form for sulting, hvor eddiken og sukkeret som tilsettes underveis bringer frem den gode og friske smaken i kålen. For at vi skal få til en perfekt konsistens på kålen, så bør den koke smør før eddiken og sukkeret tilsettes. Du trenger halvt hodekål, 1 liter vann, 2 dl eple-sidereddik, 120 gram sukker, 1 eple og salt. Finsnitt hodekålen. Kok kålen først i 1 liter vann i ca. 15 minutter. Skjær eplene i 4 båter og skjær vekk kjernen. Skjær så eplene i grove terninger, ca. 1 x 1 cm. Ha eddik, sukker og eplene sammen med kålen. Kok det hele til væsken har fordampet, og smak til med salt. Et godt laget surkål er perfekt balansert mellom det søte og det syrlige. Den friske syren framhever den naturlige kålsmaken, som igjen gir et kraftig preg. Derfor er det viktig å servere surkål til mat som tåler et kraftig garnityr, ofte fyldig og fet mat. Fermentert kål, sauerkraut, kimchi eller kraut. Altså, kjært barn har mange navn. Fermentering er altså på en måte å preservere og foredle råvarer. Dette er en teknikk som mennesker har gjort over hele verden i en årrekke. Og i gamle dager ble dette gjort for å forlenge sesongen samt overleve vinteren. Når kålen fermenteres, blir den også delvis brutt ned, noe som gjør den lettere for oss å fordøye. Fermenteringer gjør også at næringsstoffene i kålen eller andre grønnsaker øker. I det nye nordiske kjøkkenet er fermentering en teknikk som blir mer og mer brukt. Selve fermenteringen får frem en naturlig syrlighet, og smaken den blir mer kompleks. Du trenger 1 kilo kål, 40 gram salt. Finsnitt kålen og masser inn saltet. Ha det i en lukket konteiner og oppbevare konteineren i romtemperatur. Kålen kan fint stå i romtemperatur i 7-30 dager. Jo lenger du har den ute, jo syrligere blir kålen. Fermentert kål kan fint bli brukt som en smaksforsterker. Den passer også som et eget garnityr, men da bør den bli servert til kraftig og fet mat som pølser eller svin. Det er helt fantastisk å ta utgangspunkt i hodekål når du skal lage en kålslå eller en råkostsalat. Fra gammelt av betyr kålslå kålsalat. Du kan vende kålen både inn i en majonesbasert dressing eller en god olje. Hva for noen andre grønnsaker du bruker er litt opp til hva selve salaten skal serveres til. Du trenger 300 gram kål, 1 gulerot, halv blomkål, halv brokkoli, 1 eggeplomme, 1 spiseskje sennep, 1 spiseskje eplesidereddik, 2 dl solsikkeolje, 3 spiseskje rømme, 20 gram revet pepperrot, salt, pepper og sitron. Finsnitt hodekål, blomkål og brokkolien. Stilkene rives på rivjern sammen med gulroten. Pisk sammen eggeplomme, sennep og eddik. Spe med solsikkeolje til konsistensen er som majones. Tilsett rømme. Vend inn grønnsakene. Riv over pepperrot og smak til med salt, pepper og sitron.
Denne oppskriften veldig anvendelig og passer perfekt til grillmat, både fisk, kjøtt eller andre grillet grønnsaker. Velbekomme! Produsert av Moxie for NDLA i 2021 med lisens CC BY-SA.